Regning med prosent. En brøk A delt på B kan i svært mange sammenhenger tolkes som andelen av helheten, hvor telleren A tolkes som andelen, mens nevneren B tolkes som helheten. Altså A delt på B, der A-en er andel, og B-en er helhet. Hvis for eksempel vi kaster en terning 10 ganger, og så får vi 3 enere, så sier vi at vi fikk 3 av 10 enere. Altså andelen enere er da 3 av 10 kast. Folk flest har en dårlig intuisjon når det gjelder hvor stor en brøk er. For eksempel ta brøkene 5 sjettedeler og 21 24-deler. Kan du umiddelbart si om disse to hvilken av disse to brøkene som er størst? For å enklere operere med andelen, så innføres derfor begrepet prosent, som representerer andelen i forhold til 100%. Definisjon prosent. Andelen A i forhold til B kan uttrykkes i prosent, og prosent, det vil si av 100. A delt på B ganger 100. Så B er altså det vi sammenligner med. Eksempel på prosent. 25%, det er 25 av 100. Og 100 kan vi skrive som 4 ganger 25. Og da kan vi stryke 25, og vi står igjen med en fjerdedel. Så 25% er altså en fjerdedel, eller en kvart, som også kan skrives på desimalform 0,25. 25% av 80. Ja, det er 80 ganger en fjerdedel. Det så vi jo her. Og da kan 80 ganger med 1, og så kan vi faktorisere 80, for det er 20 ganger 4. Og da ser vi at vi kan stryke den fireren, og vi står igjen med 20. Altså 25% av 80 er 20. 25% av 25%, det er en fjerdedel ganger en fjerdedel, som er 1 ganger 1 delt på 4 ganger 4, altså en 16-del, som på desimalform kan skrives 0,0625. Eksempel, rente, prosent. Anta at du har kapitalen, og kapitalen kaller vi K, lik 100 000 kroner i banken. Renta på kapitalen er 5%, og renta kaller vi R. Og 5% er 5 av 100, som på desimalform kan skrives 0,05 per år. Som oftest så er terminen per år, men det behøver ikke alltid være det, men vi skal holde oss til per år i dette eksempelet. Hva er den totale kapitalen etter ett år, det vil si etter én rentetermin? Løsning. Ny kapital etter ett år er den kapitalen du har i banken, satt inn i banken, som er 100 000 kroner, pluss renta du får for å ha pengene i banken det året. Vi kan skrive ny kapital er kapitalen du hadde, altså 100 000 i vårt tilfelle, pluss den renta ved at du har pengene i banken det året.
dermed, som på matematisk form kan skrives K1 lik K pluss rente. Altså, ny kapital etter en termin kaller vi K1. Kapitalen, altså innskuddet, som vi setter inn i banken, kaller vi bare K, som vi husker var 100 000 kroner. Og så har vi her ei rente. Det er den renta vi har fordi at pengene står i banken i ett år. Det er kapitalen K, altså 100 000, som vi får rente av. Dermed så blir renta som vi får da er K gange R. Dermed så setter vi det inn her nå at renta det er lik K gange R. Og da får vi at ny kapital etter ett år, K1, kapitalen vi hadde og satte inn i banken, eller innskuddet så økonomene sier, er K. Og renta, det er da K gange R. Da ser vi at K her har en felles faktor, så vi kan sette den utenfor. Og det kalles faktorisering, og det skal vi komme tilbake til litt senere. Men la oss bare ta dette for gitt foreløpig. Så da har vi denne formelen. Dette kalles faktorisering, som sagt. Vi skal komme tilbake til det. Så til slutt så setter vi inn tall. Og husk det. Regn med bokstaver så lenge du kan, og vent med å sette inn tallene. Så da har vi en bokstavformel her først. Og så setter vi inn tallene. For den der kapitalen K var 100 000. Den der renta R var 0,05. Legg merke til at det er desimaltallet for renta vi setter inn. Vi setter ikke inn tallet 5, men vi setter inn 0,05. Og når vi regner ut det på kalkulator, så får vi da 105 000 kroner. Altså, den totale kapitalen etter en rentetermin, som er ett år i vårt tilfelle, er 105 000 kroner. Da var innskuddet 100 000, og renta var 5. Så etter ett år så blir det da 105 000. Eksempel, renteprosent. Brunvoll AS er en leverandør av thrustersystemer, altså sidepropellsystemer for store skip, for manøvrering av skip. Anta at Brunvoll ønsker å kjøpe en ekstra dataserver til sin allerede store serverpark. Serveren, altså datamaskiner, de har bestemt seg for å kjøpe, koster K lik 68 200 kroner. Merverdiavgift, altså moms, MVA, er altså inkludert i prisen på K lik 68 200. Anta at moms har en prosent på 25%, altså 25 av 100, som på desimalform er 0,25. Hvor mye koster serveren uten moms? Hvor mye betaler du i moms, altså merverdiavgift, MVA? La oss se på løsningen. La X være prisen på serveren uten moms. Og her ser vi at vi må selv introdusere en ny variabel X, den ukjente. Og det er litt vanskelig og en ekstra dimensjon for oss. Siden moms er inkludert i de K-lik 68 200, så er K-en, altså 68 200, lik X, som er prisen uten moms, pluss momsen. Men
Momsen er jo x ganger p. Det er altså denne prisen vi betaler moms på. Altså det beløpet x som vi betaler merverdiavgift av, altså MVA er lik x ganger p. Hvor altså x-en er den ukjente prisen på serveren uten moms som vi skal finne. Altså vi har x, k lik x pluss moms som er lik x ganger p. Da skriver jeg det her sånn at k er lik x pluss xp. Og da kan vi, har vi her en felles faktor, så vi kan igjen faktorisere. Det skal vi komme tilbake til i en senere video. Og hvor vi kan da løse ut med hensyn på x, det vil si prisen på serveren uten moms, for det er x-en vi skal finne. Og når vi gjør det, så deler vi på 1 pluss p på venstre sida, og 1 pluss p, 1 pluss p på venstre, og 1 pluss p på høyre. Vi skal komme tilbake til de transformasjonene av ligninga i en senere video. Da får vi, når vi løser ut med hensyn på x alene, for da kan vi stryke den mot den, og vi står igjen med x alene, og vi står igjen da med k delt på 1 pluss p. K delt på 1 pluss b. Så nå har vi altså et bokstavuttrykk, og vi venter med å sette inn tallene til slutt. Så da kommer tallene, for kapitalen K var 68.002. 1 pluss p, som er 0,25, for vi må legge inn prosenten i desimaltall, og da får vi 64.560 kroner. Hva blir da momsen? Og da kan vi bruke ligning 1.146, som var denne ligninga. For nå skal vi da finne MVA, men da kan vi bare flytte den x-en over dit. Altså, vi får at MVA er lik k ganger x. Men den x-en fant vi jo i oppgaven foran. Og k-en var jo oppgitt i oppgaven. Så da får vi at k-en er 68.200, x-en er 54.560, altså momsen er 13.640 kroner. Alternativt kunne vi også funnet momsen ved å si da at det er 0,25 ganger x, altså 25% av x-en, for det er x-en vi betaler moms av, som er lik 0,25 ganger x-en, som var 54.560 kroner. Og når vi setter inn det i kalkulator, så får vi det samme, nemlig 13.640 kroner. Så det er to måter å løse samme problem på. Prosentvis endring. I dynamiske prosesser, hvor størrelser stadig endrer seg over tid, så er man ofte interessert i den prosentvise økningen eller prosentvise reduksjonen av størrelsen. Definisjon. Prosentvis endring. Når et tall endres fra Arne til Bjørnar, så er den prosentvise endringen i forhold til A gitt ved. Prosentvis endring er B minus A delt på A. Legg merke til en ting. Siden det er i forhold til A, så er det altså A som skal være i nevneren. Altså det vi sammenligner med skal være i nevneren. Kommentar angående prosentvis endring. Dersom endringen i ligning 1.151, som var denne ligningen, hvis den er positiv, så har vi en prosentvis økning. Dersom endringen er negativ, så har vi en prosentvis reduksjon. Ligning 1.151, som altså er
denne ligninga kan tolkes som prosentvis endring som er etter minus før delt på før. Husk igjen at det som står her er det vi sammenligner med. Altså, vi sammenligner med det som var før. Det kan vi også vise her at det er ny minus gammel delt på gammel. Så det er samme som ligninga den her, som er den samme som denne. Skrevet bare på tre forskjellige måter, men det er samme ligning. Eksempel på prosentvis endring. I Søk 100 makroøkonomi så lærer man blant annet om konsumprisindeksen, KPI. Anta at KPI 10 er 150 i år 10, og KPI 11 er 165 året etter. Hvor mye er da den prosentvise endringen? Løsning. Prosentvis endring når du starter fra KPI 10, som er 150, og som endrer seg til KPI 11, til 165. Da er det prosentvis endring, som er altså den nye delt på den gamle, delt på den gamle, gange 100%. Og nå setter vi altså først bokstavformel, og så tall. Da KPI 11 var 165, KPI 10 var 150, og KPI 10 var også 150 der. Da er det 10%. Husk igjen, det er det tallet som står i nevneren som vi sammenligner med.